Hallo og velkommen til nye Lagoon-serveren. Vi er nemlig i 1.18, og vi har laget en ny spawn. Oh my god! Som ser fantastisk fin ut. Vi er enda sikkert finere hvis dere slipper å se på meg. Se her! Nå er den enda pyntet til 17. mai, men den også. Her nede er det også, vet dere. Very nice! Så tingen med den serveren her, som dere kanskje kan se, så har vi laget et amplified kart. Så terrenget er liksom ekstremt, og det er veldig, veldig fint. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere spawn i dag, først og fremst. Jeg vet ikke hvor jeg skal begynne her en gang. Kanskje jeg skal begynne der vi spawner? Det kan være lurt. Så her spawner man, vet med hos Sandra. Og, ja, da har man liksom hele spawnen for seg da. Her finner man questa. Det er det samme eventyrlauget som var på den førre serveren. Men jeg tror det er nye ansatte her da. Så de har kanskje bygd likens bygg, men andre folk som jobber her, det er jo fint. Her oppi har vi, skal vi se, minigames, som ikke enda er lagt inn på serveren, men det kommer etter hvert. Hvis det ikke er... Ja, det er lagt opp for det, men ikke helt lagt inn enda. Så her borti så har vi et rådhus, som er veldig, veldig nice. Har det trivelig her. Her er det også VIP Hall of Fame. Se her, ja. Alle våre kjære, fine VIP er her. Det er jo bra. Og... Hva her har vi? Vi har en fancy hule her bortpå. Men jeg tror ikke den er åpen her nå. Men den ser veldig spennende ut. Da, se den her. Oh my god. Så nedi her, så har vi butikker. Og portalrom. Her er det portalrommet nedi. Meget spennende. Her har vi litt forskjellige butikker da. Vi orker ikke å gå inn på hver enkelt, for da dere får utforske litt selv da. Se her. Spennende. Så her oppe har vi pinnet med et luftskip da. Hvor nice ser ikke det ut? Og her borte har vi en luftballong da. Og den synes jeg ser ypersøt ut. Jeg vet ikke hvorfor det brenner på den haugen borte der, men det er noe sånn. Her nede skal vi bare falle i vannet. Har vi en liten brygge, med noen fargerike koppertak. Og jeg digger jo koppertak. Om noen husker tomta mi fra førre server, så hadde jeg jo koppertak på husene mine. Og det tar ganske lang tid å lage koppertak, men det her ser veldig nice ut. Og her borte da, så har vi spillertomta, som folk kan kjøpe hvis de vil. Og det er jo fint, selv om det begynte å regne akkurat. Det ble jo litt trist. Og her oppe, så har vi VIP-tomte. Og det vil si at de som er VIP, de kan faktisk få utdelt et tomt. Og faktisk bygge i spawn. Og det kan spillere av hvis de betaler in-game-penger, ikke ekte penger. Så det er jo veldig nice. Her borte er det også en sånn liten... Det er ikke helt hva det der kalles. Vaktbygg. Eller noe sånt. Det er veldig fint da. Det er til og med... Oh my god. Det er... Herregud, nå kommer jeg ikke på ordet. Takk. Kanona!
Herregud, det er til og med en kanon her. Ord er ikke enkelt bestandig. Så her oppe har vi et sånn stort, fint hus. Og for å være helt ærlig, så vet jeg ikke helt hva det brukes til. Er det noen som bor her, kanskje? Hvem vet? Her er den en kanon. Det var et fint kjøkken da, se på det her. Å, det er en lecture inni hyllene der. Å, det var snedig. Det er noen som er flinkere å bygge enn jeg er, for å si det sånn. Jeg er så fascinert av liksom, når folk klarer å bygge ting i Minecraft, at det liksom ser litt sånn ut som i den ekte verden. Til meg ser det bare firkanter og sånn ut. Så ja. Det var egentlig spåen da. Jeg vet ikke om det er noe mye vits å vise dere tomta mi, men jeg kan jo gjøre det. Den heter Fjellheim da. Den ligger helt på kanten av verden. Så det er litt upraktisk. Det er innimellom som driver mine, og så bare plutselig så blir jeg dratt tilbake fordi at jeg har nådd enden av verden. Men ja, oppå det her lille jungelfjellet bor jeg. Et veldig fint lite fjell da. Det vil jeg nå si. Jeg ser det mye høyere fjell der borte, men det tror jeg er sånn akkurat på kanten. Men det her, sånn passelig størrelse. Jeg vet ikke helt hva jeg liksom skal bygge oppå det og sånn ennå. Kanskje har dere noen ideer? Det kan jo være. Men ja, vi får se. Jeg har egentlig ikke gjort så veldig mye på tomta. Jeg har nå bare plant litt tre. Plasserer ned litt ekstra vann, så jeg har en enklere måte å komme ned på. Og det er egentlig det. Planta litt meloner. Jeg har en jungelkatt her. Hei. Og du er ikke redd for meg, nei. Ok, greit. Greit, greit. Skal vi se da. Eneste jeg har gjort er egentlig å bare grave meg ned. Og lage meg noen kiste. Det er alt jeg har gjort på megatomt. Det er litt rasig. Så jeg vet ikke, har dere noen ideer til hva jeg kan gjøre på tomta mi? Så gjerne fortell meg. Så snakkes vi senere. Og takk for at dere så på. Ha det bra! Hallo, og velkommen til en ny episode. Nei, det er ikke en ny episode. Hvordan er det?